ikke da, det var sikkert fryktelig tilt. Uansett, hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny video. Mitt navn er Fredrik El Nordvind, og det er som alltid superhyggelig å se deg. Jeg digger at du er på min kanal og ser på hva slags galskap jeg legger på kanalen! Uansett, jeg ønsker å starte med det her med å si at dette er en video i samarbeid med EA, og før du tenker det, nei! Ikke en sponset video! Ikke tenk det. Tenk heller det at Nordvind, min kanal, er god nok for å kunne lage samarbeidsvideoer sammen med et av verdens største selskap, nemlig EA. Så se på det mer eller mindre som en sånn verifisering egentlig på at jeg har muligheten til å gjøre det her. Jeg har fløyet hele veien fra Oslo til Los Angeles for å bli med på det eventet her sammen med EA. La meg puste, ok? Kanskje jeg skulle heller dra på joggetur i dag. I stedet for i dag tidlig. Så jeg er her i Los Angeles i forbindelse med Apex Legends sesong 3, og jeg gleder meg utrolig masse av det her. Gjennom å få influensere i hele verden som faktisk får muligheten til å få footage, gameplay og spillet før absolutt alle andre. Og det her er snakk om det spillet som fikk 10 millioner spillere på 3 dager. Så før vi skal hoppe inn i gamet, så ønsker vi sikkert på hva er det som egentlig er nytt. Vi har en ny hero, eller en ny legend, vi har et nytt map, og vi har en ny rifle, pluss utrolig mye andre ting. Og det er veldig spennende. Jeg ønsker å hoppe til egentlig direkte til absolutt alt sammen med en eneste gang. Så her har vi en ny legend som da heter Crypto, som er egentlig en sånn IT-hacker-typ karakter. Jævlig badass, for det er viktig til å si. Her er Crypto, masse fete skins til en. Jeg har ikke testet ut hans abilities ennå, og hva han egentlig er god for. Kun shit trailer egentlig. Loaded, så har vi en ny rifle, som sagt, som da heter Charge Rifle. Også ganske badass, jeg har ikke testet den ut. Kun kjøpt på trailer, men det ser ganske badass ut. Tydeligvis så er det en sånn last sight, som kommer til å skyte etter noen få sekunder, og så treffer jeg i hvert fall. Vi har også en ting som heter Charms, som er litt usikker på hva det virkelig er, men jeg tror at du har muligheten til å customise våpenet ditt enda mer enn det du på en måte normalt kan ta og gjøre. For eksempel går vi her og sånn her, så har vi veldig mye nye skins også, som ser fantastisk ut. For eksempel Fine Warhawk pluss her Charms. Så mulighetene er her i hvert fall. Det ser ut som denne sesongen her, så det blir mye mer spennende og tid til å customise ting mye mer som du ønsker deg selv egentlig. Du får et mye mer personlig preg på alt sammen. Men jeg gleder meg utrolig masse til å se på hva denne karakteren her er god for, og vis dere det. Crypto, som sagt, det her er den nye karakteren. Masse fete skins til en, masse andre. Forhåpentligvis så kommer det en god del andre fete skins også til de andre karakterene. Det håper jeg virkelig. Og jeg håper virkelig at det blir mye lettere å få tak i skins, men du må jo som regel ha denne crafting metals. Og der må du ha en god del Apex packs for å liksom unlocke da. Så, total badass, shadow foot, jeg gleder meg utrolig masse til å sette denne karakteren på prøve. Rebika. Det er et helt nytt map, så det her er første gangen jeg gamer en ny mappe. Veldig, veldig spennende. Jeg er egentlig ganske keen på å se på hva kuen egentlig gjør. Jeg er ikke veldig flink på å sjekke på hva som skjer. Denne er i hvert fall en drone. Scanne. Nice. Ok, 5 more. Direct. Level. Ok, scanne levelet. Ok, den er nice, den er nice. Og så kan vi ta oss og gå opp. Fett. Hva skjer her, vet du? Her skjer vi jo, her har vi greier. Her har vi greier, vet du. Så er det svære geiser her også. Ok, så da har vi noen over der. Den er greit. Det er svære geiser her, som vi kunne ta oss og bruke på. Jeg så de andre spillere han brukte i sted. Jeg så jo akkurat det samme. Men spørsmålet er jo hvordan tagger jeg, folk. Ok, da har jeg han. Da har jeg han. Så jeg wasted egentlig mer eller mindre ultimaten min der, da. Det vil jeg uten at jeg visste. Oh, shit.
Hver gang du gikk noe, eller? Kødde du? Ok, her kommer, her kommer, her kommer. Han ut. Digg. Her kommer turn. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Skad, skad, skad. Kom igjen, der vet du. Nice. Sweet. Smak på en, da. Deilig. Og det er alt takket være dronen her. At jeg virkelig liksom spottet han der, så var jeg mye mer klar for å fighte han der. Sweet, ass. Så en ting jeg kan ta og si med en gang i natt, det som er veldig kjekt med nyledigkjent krypto, er at den har den der dronen som gir deg built-in, hvis at folk for eksempel utnytter den av blottene i de store byene, eller bruker for eksempel den, så var det her til å gjemme seg, til å liksom hive. Så det er mye mer lettere for krypto og selve hele teamet egentlig, på å vite at dem er her, vi vet hva de er nå. De har liksom mye sjanse. Skal vi se, jeg tar det oppe her. Jeg tar og drar opp på toppen her nå. Oh shit, oh shit, oh shit. For real, for real, for real, for real, for real. For real. Det er ikke bra, det er ikke bra. Hvorfor gjorde jeg det der? Hvorfor gjorde jeg det der? Ja, jeg klarer ikke det, vet du. Jeg klarer ikke det, vet du. Jeg klarer ikke det, vet du. Ikke det hele tatt. Ikke det hele tatt. Sjukt. Sjukt at jeg virkelig overlevde det der. At jeg virkelig overlevde det. Det er minimalt lite liv igjen nå. At jeg virkelig overlevde det der. Jeg ser krypto, jeg ser krypto. Jeg vet ikke, jeg har ingen anser på noen med. Jeg har ingen anser på noen med noen nå. Den der. Den er i. Her er den, her er den. Begge. Nice. Shit ass, det er dritt ass, det er virkelig dritt. Muflate, altså, egentlig generelt, så har du på en måte, du har mye mer overtaket når du vet på hvor spillene er. Det er liksom samme som hvis du spiller Fortnite, så liksom det å ha high ground, det er mye mer lettere. Men her så er det liksom en super stor advantage, det å kunne ha mulighetene til å bruke dronen som krypto har, nyen. Og bare liksom på en måte, du er på en måte sniperen, du er på en måte third partyen egentlig, mer eller mindre. Så det er supert, muflate. Kreds det en ny, viktig spillebrikke egentlig i spillet. Som er da en ny legend som da heter Crypto. Nice.